Jeg skal forklare omregning av arealenheter. Og det er for at det er veldig ofte, det er veldig vanlig å ta feil på det. I motsetning til lengdeenheter, hvor som regel folk kan greit. Så la oss begynne med de lengdeenhetene. Lengdeenheter. De mest vanlige lengdeenheter er vel kanskje, vi kan ta bare noen eksempler. Vi har kilometer, vi har meter, desimeter, centimeter, millimeter. Så la oss ta dem. Og da kan vi ta det sånn her, for eksempel. Så kan vi skrive at 1 meter... Det er det samme som 10 desimeter. Og det samme som 100 centimeter. Og det er det samme som 1000 millimeter. Og så kan vi skrive at 1 kilometer. Det er det samme som 1000 meter, hvis det er greit å skrive det på den måten. Hvis dere skjønner hvordan jeg bruker denne tabellen. Altså det jeg ser det er at i den tabellen her, hver gang jeg bytter, altså hver gang jeg øker med en kolonne, så ganger jeg med 10. Så jeg ganger med 10 fra meter til desimeter, med 10 fra desimeter til centimeter, så det betyr at hvis jeg skal gå fra meter til centimeter, så ganger jeg med 10, og så igjen med 10, altså 10 ganger 10, og det blir 100. Så da ganger jeg med 100. Så for hver kolonne, så ganger jeg, så øker jeg med en potens av 10. Altså, en kolonne, da ganger jeg med 10. To kolonner, da øker jeg med en potens av 10. 10 er det samme som 10 i første. Så jeg øker med en potens. Det betyr at fra 10 i første så går jeg til 10 i andre. Altså, da blir det ganger 100, og det er 10 i andre. Og så videre. Tre kolonner. Da ganger jeg med 1000, som er 10 i tredje. Så hver kolonne øker med en potens av 10. Og lengdeenheter, hva betyr det? Jeg måler en lengde, så jeg kan tegne det på en linje. Så hvis jeg tar for eksempel en desimeter, hvis jeg ser at det her er cirka en desimeter, så her har jeg 0, jeg tenker som en linjal, en desimeter. Det er altså det samme som 10 centimeter. Så der jeg kan stykke opp min desimeter i 10 like lange biter. Og hver bit vil være 1 centimeter. Så da ser jeg ser de ti bitene, og jeg ser at hvis jeg tar 10 desimeter etter hverandre, så vil jeg få 1 meter. Så nå tar vi arealenheter da. Arealenheter. Så hva er et areal? Et areal er liksom en flate. Det er hvor stort et område er, et flatt område er. Eller det trenger for så vidt ikke være flatt, men for å gjøre det enkelt, et flatt område. Så hvis jeg skal bruke maling, hvis jeg skal tapisere, så er det arealet jeg er ute etter. Hvis jeg skal steinlegge, det er et areal. Så et areal, hvis jeg tar et enkelt areal, det vil være for eksempel et kvadrat. Så la oss ta et kvadrat. La oss ta et kvadrat som er 1 centimeter langs hver side. Det vil være et kvadrat som har et areal på 1 kvadratcentimeter. Så hva skjer om jeg tar 10 sånne kvadrater? Hvis jeg tar 10 sånne kvadrater, da må jeg tegne noe her som er 1, spørsmålet for plass,
2, 3, skal vi se, da er jeg oppe i 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da fikk jeg plass. Så da tegner jeg 10 sånne kvadrater. Det blir en lang rad med 10 kvadrater. Så hva er arealet av den raden? Den raden er 10 cm lang og 1 cm bred. Så det er 10 kvadratcentimeter. Som jeg skriver sånn. Ok, men så er spørsmålet, hva er 1 kvadratdesimeter? For at hvis vi bruker samme regel som for arealenhetene, så vil 10 kvadratcentimeter være det samme som 1 kvadratdesimeter. Og da må vi stille oss spørsmålet, hva er 1 kvadratdesimeter? 1 kvadratdesimeter, det er arealet av et kvadrat, hvor hver side er 1 desimeter lang. Så den er 1 desimeter lang her, og 1 desimeter lang her. Ja, hvor mye er 1 desimeter? Det er 10 centimeter. Så det må være 10 centimeter, siden må være 10 centimeter lange. Et kvadrat hvor siden er 10 centimeter lange, det er 1 kvadratdesimeter. Og da ser jeg at 1 kvadratdesimeter er ikke det samme som 10 kvadratcentimeter. Ikke nok med det, så ser jeg at den raden jeg hadde der oppe, den får jeg plass til her oppe. Så her har jeg plass til 10 kvadratcentimeter. Altså 10 i lengde og 1 i bredde. Ja, hvor mange sånne rader har jeg plass til i kvadratet mitt? Jeg har plass til 10 sånne. Så jeg må ta og dele her i midten. Og så må jeg jukse litt for at jeg har tegnet den litt for bred. Men dere ser her, hver av de radene er like stor. De er 10 kvadratcentimeter. Jeg må bare telle at det er riktig. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sånn. Så 1 kvadratdesimeter, det er 10 rader som hver er 10 kvadratcentimeter. Så det er 10 ganger 10 kvadratcentimeter. Altså 100 kvadratcentimeter. Og jeg kan gjøre det samme for å gå fra kvadratdesimeter til kvadratmeter. Jeg vil finne ut at 1 kvadratmeter er 100 kvadratdesimeter. Så det jeg ser, det er der hvor med lengdeenheten så ganger jeg med 10. Altså jeg økte med 1 potens av 10. Så med arealenheten så ganger jeg med 100. Så mellom hver kolonne så må jeg gange med 100. Så hvis jeg tegner nå, hvis jeg skriver nå igjen de her enhetene, men opphøy de andre som arealenheter, altså samme, la oss si, ja, det er liksom kilometer i begge tilfeller, men nå er det kilometer i andre. Og så meter i andre, og så desimeter i andre, centimeter i andre, millimeter i andre. Da har jeg nå sett at når jeg skal gå sånn her, så må jeg gange med 100. Når jeg skal gå sånn, gange med 100. Og gå sånn, gange med 100. Så hvis jeg skal gå fra kilometer i andre til meter i andre, jeg ser at jeg har dobbelt antall nullene av det jeg gjorde når jeg brukte lengdeenheter. Så når jeg brukte lengdeenheter, så ganger jeg med 1000. Så da må jeg ta dobbelt antall. Dobbelt antall, det blir 6 nuller, det er 1 million. Så jeg må gange med 1 million for å gå fra kvadratkilometer til kvadratmeter. Så i 1 kvadratkilometer er det 1 million kvadratmeter. Og da fra kvadratmeter til kvadratcentimeter, så må dere gange med 10 000. Altså 4 nuller. Så dere tar med andre ord antallet nuller som dere bruker i lengdeenheten, og ganger det med 2. Og så nå har jeg tatt arealenheten, men med volumenheten,
Da er det altså kilometer i tredje, kubikkilometer som vi sier, kubikkmeter, kubikkdesimeter, som for øvrig er det samme som en liter, en kubikkdesimeter samme som en liter, kubikkcentimeter og kubikkmillimeter. Og da er regelen at dere må gange med 1000. Og det kan dere tenke litt på at nå, hvis jeg tenker på samme måte som i sted, så har jeg den plata mi som er 1 kvadratdesimeter, og hvis jeg tar en tjukkelse på 1 desimeter, så vil jeg, den plata mi som var, ja, 1 kvadratdesimeter, hvis jeg tar en tjukkelse på 1 desimeter, så vil jeg få en liten kube, som er 1 kubikkdesimeter. Og en sånn liten kube, kan jeg ta 10 ved siden av hverandre, så vil jeg få en rad, og så kan jeg ta 10 rader, da har jeg 100 kuber, og da har jeg bare en plate på bunnen av min kubikkmeter kube. Så jeg må ha 10 sånne plater. Og da har jeg altså tatt ganger 10, ganger 10, ganger 10. 3 ganger har jeg ganger med 10, det blir 10 opphøyd i tredje, altså 1000. Så kubikkmeter til kubikkdesimeter er ganger 1000, kubikkdesimeter til kubikkcentimeter er ganger 1000, kubikkcentimeter til kubikkmillimeter er ganger 1000. Og så hvis jeg da tar kubikkilometer til kubikkmeter, jeg må ha 3 ganger antall nuller som jeg har når jeg går fra kilometer til meter. Så 3 ganger 3 er 9, så jeg har 1 milliard. 9 nuller, 1 milliard kubikkmeter i 1 kubikkilometer. Og så skal jeg bare vise, så alt sånn med omregning av enheter går an å bruke hjelpemidler på nettet, og da er det noe som heter Wolfram Alpha, som er en matematisk Google, wolframalpha.com. Og det vi da, når vi skal skrive meter i andre, så bruker vi, altså hvis jeg for eksempel skal regne ut 20 meter i andre, og regne det om, så bruker jeg den lille hatten for å si opphøyd i andre. Altså den hatten betyr opphøyd i. Og for å få den hatten, så tar dere hatten, tasten med hatten ligger rett i venstre for enter. Tasten, men dere må ta shift, altså shift, det blir den pila som dere bruker for å få store bokstaver, ikke sant? Så dere holder shift nede, tar den tasten, det kommer ingenting, men det neste dere skriver, da kommer hatten. Så i det dere tar shift og hatt, så ser dere ingenting, men den har den i minnet, og så skriver den hatten så snart dere skriver noe nytt. Så meter i andre, og så ved å bruke nøkkelordet in, altså det betyr convert in, in, for eksempel centimeter i andre, og da må jeg igjen med den hatten, så tar jeg enter, så det betyr regn om 20 kvadratmeter til kvadratcentimeter. Dere ser input interpretation, altså hvordan denne kalkulatoren forstår det dere har skrevet, det er at vi skal regne om, convert, regne om, 20 kvadratmeter til square centimeters, altså centimeter i andre. Og da får jeg det svaret som er 200 000 kvadratcentimeter. Altså jeg har ganger med 10 opphøyd i fjerde, 4 nuller, jeg legger til 4 nuller.